Endelig våger Prøysen spranget. Han sier opp jobben på gården. Nå skal han leve av det han skriver. Sankthansaften 1945. Det er fest på Quislings overgitte base, Ørneredet i Asker. Her møter han en ung sykepleierske fra Rena. Han kom jo egentlig på festen for å underholde. Det var ikke kjærlighet til første blikk, hvis det er det. Han hadde aldri hatt med seg en jente hjem før jeg kom dit. Så jeg var den første jenta som han torde å ta med seg hjem. Han var jo veldig morsbundet, for den hadde skjermet om han hele livet. Det var ikke mye han fikk lov på. Hun ville han skulle være hjemme, liksom. Møtet mellom de to kvinnene er anstrengt. Jeg tror ikke hun var så fælt blid. Hun måtte jo godta meg. Neida, hun ville jo helt sånn for seg selv, da. Krigen er slutt. Norge er fritt. Og Prøysens første novellesamling er kommet til salg. Anmeldelsen er stort sett positive. I Friheten skriver Aksel Sandemose: Det finnes to slag kunstnere. De som flokkes, og de som går alene. Det er aldri de som sitter som medlemmer i en klikk som representerer det vesentlige. Det nytter ikke hvor meget de rotter seg sammen. Kunst er ikke flertallsbeslutninger. Kunst er en ensom ulykke. Prøysen har nådd et mål. Nå kaller de ham kunstner. Alf kan skue mot en ny verden. Jeg kom inn, og så ser jeg rett inn i Alfs øyne, og så merker jeg at jeg er ikke redd. Og det for meg var veldig sjelden. Jeg var fryktelig genert, og jeg var kommet til Oslo, kjente ingen da jeg kom dit. Og jeg synes liksom ikke jeg hadde møtt så veldig mange som jeg kunne stole på, hvis du skjønner. I Oslo skal det settes opp studentrevy. Anne-Kat. Vestlys bror, Mens Skjulerud, har regien. Prøysen blir spurt om å bidra med noen viser. Det er ikke meningen at Alf skal stå på scenen, men på en prøve synger han en vise om FNs generalsekretær Trygve Lie. Dermed er det gjort. Alf måtte da heise langt opp under scenetaket, og sitte og kjøre der, og synge Trygve Lies vise. Jeg synes det var storartig, ikke minst nå som jeg visste at han var ganske vetskent for å bli heist opp sånn, og høyt opp og dingle. Han var modig. Det er å være modig, det. Jeg har raske hester spent på sola. De prøver trekke meg til hver sin pol. Da roper jeg ned hoda, pola, pola. Husk at vi har noen idioter som protesterte, for dette var jo en studentrevy, og hvorfor var Alf Prøysen der? Det er jo noen mennesker som er sånn, du får lyst til å fike til dem. Dessverre var det ikke min nærhet, ellers jeg skulle gjort det. Jeg er verdens halmstrå nå, her jeg sitter høyt på strå, og kan se det hele litt grann fra å. Visa blir en gjenganger på radio. 17. mai 1946 forlover Else Storhaug og Alf Prøysen seg. På en benk i Slottsparken utveksler de ringer. Alf Prøysen har lagt fra seg fjøsklærne for godt. Nå gir han seg i kast med en visesamling for barn.